Hei, jeg heter Lise, og jeg er kristen, eller jeg prøver i hvert fall å være det. Men det er ganske mye jeg ikke forstår om Gud og om Bibelen. Jeg pleier å be litt sånn, av og til i hvert fall. Men jeg skulle ønske at jeg fikk skrifter på veggen, sånn at jeg forstod alt med en gang. Så jeg forstod dette med tro, og at jeg forstod Guds plan med denne kloden, og hvorfor Jesus døde på korset for oss. Og hva menes egentlig med frelst? Ja, ja. Jeg får be litt før jeg sovner. Jeg trenger jo skjønnhetssøvnen min. Det er skoleball om 3 dager, og jeg har spurt Anders om han vil være daten min. Han skulle svare meg i morgen. Kjære far, jeg skulle ønske at jeg forstod litt mer, at du kunne vise deg litt tydeligere for meg. Amen. God natt. Hei! Sannelig godt å være ute igjen. Jeg har ikke vært her ute på evigheter. Jeg har lyst til å prøve å lære litt mer om troen. Hun ber jo om det. Så, vi hører jo selvfølgelig. Nei, jeg skal ikke skrøyde på meg. Jeg er jo ikke noen spesialist. Men det er jo klart at jeg har noen 100 års erfaring. Du skremte meg! Hvem du er? Jeg er Salomon. Jeg bor i Bibelen din, som for øvrig du ikke har lest mye i. Jeg er Lise. Du, hvis du bor i Bibelen min, da har jeg mye jeg skulle ha snakket med deg om. Ja, det tviler jeg ikke på. Jeg lurer faktisk på om Gud finnes av og til, siden jeg har jo ikke sett den en gang enda. Og så tviler jeg rett og slett på hele greia, for jeg skulle ønske at jeg kunne fått sett den.